God morgen. Jeg ser et tranbær til. Good morning. Jeg skal skrive opp legetimen min. Yes, vi har en sånn frokostblanding-ting som vi fant i går når vi rydda i skapet som vi må spise opp. Så det blir frokosten i dag. Med litt melk. Jeg husker melkekartongene her fra jeg var mindre. Jeg husker alltid når jula kom, så var det alltid gøy å sitte og se på de nissene her mens man spiste frokost og sånne ting, og så på hva alle de forskjellige gjorde og sånne ting. For å forklare haven som ligger ved siden av her, det er tørka tranebær som egentlig er oppi der, men jeg synes ikke jeg har gått i det helt tatt. Guro har fått time på sykehuset 24. januar. Klokka 10:30 på kvelden? Ja. Tjo! Vi gjør det ikke om morgenen lenger. Mm-mm. Det er bare en undersøkelse da, så det er ikke noen operasjon eller sånn enda. Og nå skal vi bare sette oss ned og skrive en ordentlig plan over hva slags video vi skal filme i dag. Sånn at vi har det. Vi fikk munchpacken i dag. Så det blir å filme en unboxing av den. Jeg kom også på, vet du Guro, at vi har den der matinnkjøp-videoen som vi egentlig skulle fått lagt ut denne uka her. Jeg innbilde meg at den var... Ja, for den har vi ikke gjort lagt ut. Nei. Og Guro har kjøpt noe som vi skal filme First Impression på, som skremmer livet av meg, men dere får vente til videoen når man finner ut hva det er. Ja. Feier meg til det. Jobb. Og litt... løv og blader som hadde samlet seg på hverandre. Jeg skjønner ikke hvor den flaska kommer fra. Den kommer ikke fra vårs. Nei. Står den veldig veien for. Jeg tar ikke i den, vet du. Mamma kommer! Eller, mamma har kommet. Nå fikk du time i sulsarte. Ja. Snakket du med Maria, eller? Nei, jeg ringte ikke. Jeg hadde drevet på sånn. Og såpass? Men skal... Hallo! Skal du ikke likevel holdt jeg på å si... Nei, ja, men jeg synes den vintersuppa var ganske god, da. Jeg synes den var kjempegod. Vi lager lunsj! I dag, kjempe kjapp og enkel lunsj. Ja, men de vi har sånne som skal brukes opp. Ja, vi fant de her i skapet i går, og de må brukes opp, for de går snart ut på dato. Så bare tar vi det. Forhåpentligvis er de gode. Jeg har... De sunneste lunsjene, men det driter vi. Jeg har filmet to videoer. Jeg har filmet en sminkevideo og en. Og favorittene mine fra desember, for jeg er litt sent ute. Men det var masse erter i det krydderet som følte meg her, så dem har vi pellet ut. Eller jeg, du liker kanskje erter, du? Ja, det glemte jeg. Så du får ikke erter, du heller. Nei, men det går bra. Får ikke jeg erter, så får ikke du erter. Den er grei. Vet du hva vi skal også smake på i dag? Nei. For i jula så kjøpte jo jeg Oboi kakao. Mm. Og den har vi ikke smakt på enda. Nei, men det kan vi lage oss i dag. Så kanskje vi har lyst til å ta en kopp kakao med Petter i kveld? Ja, det kan vi gjøre. Pattern kommer på middag. Jo. Pattern? Pattern. Jeg driver også å jobbe på dagens første flaske med vann. Og det går overraskende greit. Hei. Oi. Hei, hvor det går. Hvor det går, ja. Fikk også en veldig hyggelig melding av Hellistad.
For hun har sett den vintersuppe-videoen vår, og synes han var veldig fin. Og det, jeg setter så pris på at hun da faktisk sier ifra til oss, da. Pluss at siden det vår første sponsa video, så var vi jo litt nysgjerrig på hvordan det var. Herregud, som hun har skrevet nå, da. Pia redigerer videoen til i morgen. Mens jeg driver og... Oi, sånn. Det knakker kne. Jeg driver og overfører videoer som vi hadde på minnekortet som vi har filmet over på den eksterne harddisken som vi bruker til... Se, er ikke det ryddig bord? Som vi bruker til YouTube-videoer. Så da må det gjøres sånn at vi har tomt kamera så vi kan filme mer. For vi har en del videoer vi skal filme i dag, for å si det sånn. Hvorfor gir hele forskjellet ut? Henvender gangen naturell Philadelphia-ost til 50 kroner. Vet ikke om det er dyrt eller billig, men det var interessant at det var så stor boks. Men de har vel ikke hatt så store før? Nei. Da har du mye sånn... sånn. Akkurat. Philadelphia-ost. Smørost hadde jeg tenkt ting til, ja. Så er det 4 for 100 av kjøttdeig, men like best å bruke 34. Bruke like best å bruke karbonadedeig. Mye kostet av kurvhylla på... på deg. 349, tror jeg. Hvor mange sånne bokser fikk du alt opp til? Mange... 6. Ja, på Coop så har de... 6 trådkurver til 249. Kunne du ta hele, da? Au! Napp. Jeg vet ikke hva alt dette er for noe. Jeg vet ikke hva porene, men du er ganske svart på nesa, Gro. Ja, ja. Det han sitter jo igjen her, jo. Vi fylte porene med det her i stedet, liksom. Ja. Altså, jeg ser jo at det har kommet litt sånn hvitt stæsj, men om det er så... Vi må gå og vaske nesa. Da sier vi natta her fra Moss. Ja, det er der vi er. Vi har fått gjort masse i dag, filmet masse videoer og sånn. Jeg har helt glemt at jeg har på meg sminke, så det må jeg gå og ta meg nå før jeg går og legger meg. Men vi har fått filmet masse videoer. Hatt det veldig koselig med Petter, han kom her og vi spiste middag og sånn. Men jeg skal tidlig opp i morgen, jeg skal på jobb. Så det er vel på tide å komme seg i seng. Og så ses vi i morgen. Jeg håper dere har hatt en kjempefin dag. Takk for at du så på. Og så fikk vi mer. Så snakkes vi. Natta.